Kjell Inge Røkke har sjokkert Romsdal. Han er nå helt ute av MFK og skal heller satse pengene på ny toppklubb i Kristiansund. Det er klart at vi må jo satse her hvor de beste spillerne er, ikke sant? Det er akkurat det samme som å drive for fiskerier. Det er ikke noe vits å ta opp fisken og så eksportere den. Den må foredles der den er, på fabrikkskipet. Så dette blir den nye fotballfabrikken i Europa. Her har du de beste spillerne. Du har Ole Gunnar Solskjær, Trond Andersen, en hel mannskap. Og nå skal de foredles her i byen, og klubben skal da hete Kristiansund, Aker, Ajax. Men kan du overføre en modell fra en nederlands storby til lille Kristiansund? Ja, det er det ingen som helst tvil om. Det sier seg selv, og denne byen er i vekst og utvikling. På en måte så har den en av de vakreste rekehavner i hele Norge. Så jeg har faktisk tenkt å flytte opp hit selv, og bo her store deler av året. Jeg har fått en fantastisk tom på hånden av tidligere ordfører Dagfinn Rypnes, så nå gleder jeg meg til å flytte oppover. Du har jo tidligere vært sterkt inne i Molde. Hvordan blir det nå hvis ditt lag nå vil møte Molde i serien? Ja, nå er det Kristiansund, Aker Ajax for alle pengene.